gammel dukk på golfbanen. Det var en gang en som het Donald Duck. Han spilte golf, han traff ballen mange ganger, men han traff aldri hullet. For det var en muldvarp som distraherte han. Han spilte på en golfbane i byen. Han likte karate. Han hadde en golfkølle som han nesten alltid hadde i hånden når han tok noen karatetriks. Når han ikke traff hullet på golfbanen, tar han karatetriks. Donald er livredd for sommerfugler. Han blir alltid rød i ansiktet. Onkel Skrue er kjemperik. Han har flere tusenlapper. Han har en fin pengebinge. Den er kjempestor. Man må slå en kode for å komme inn. Der inne er det masse penger. Donald er onkel til noen unger. De heter Ole, Dole og Doffen. Ole er litt tjukk. Ole, Dole og Doffen har en hund. Det er en dalmatiner. Donald har en kjæreste som heter Dolly. Hun bør slanke seg, syns Donald. Donald gråter fordi Dolly gjorde det slutt fordi han sa at hun var tjukk. Snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Ja.